Kjære golfvenner, Trøndergolf på tur igjen. Sist vi var på golftur en måned siden, 28. mars. Nå det 1. mai, og vi skal igjen ut og spille golf, fordi dere trønderværet da har spilt oss en liten puss. Igjen, ikke overraskende. Her igjen fått med meg Kristian, Kent og Rune. Vi skal på Stiklestad, for de har åpnet dag. Vi vet at det kan være fullt på banen, men det var hyggelig. Masse glade golfere, så vi skal ut og teste forholdene på Stiklestad. Lykke til. Da var vi her. Stiklestad Golfklubb. Masse folk allerede. Jeg tror mye folk på banen. Masse flere folk blir i dag, har vi sett. Ser veldig bra ut på greenene her allerede, da, på treningsgreen. Så får vi se hvordan det ser ut når vi ut på banen. Men det blir en fantastisk dag. Det fint vær, 8 grader, sola fram. Det her livet, altså. Så ser det unektelig bra ut. Fairwayen, grønn og fin, godt klippt. Hjelper selvfølgelig med det været her, da. Dette blir en fin dag. Hull 2 på Stiklestad. Skrøt de på seg i klubbhuset nå at de hadde et nytt tisted. Så vi får se da, hvordan det ser ut. Blir man jo fort sliten bare ved å komme seg til tisted, men heldigvis er vi godt trent. Se her, vet du. Gjennom første tre. Spillet er jo så som det pleier å være, men banen ser fremdeles veldig bra ut. Vi har preget at det har vært vinter nettopp, men greenene ser veldig bra ut til å være så tidlig. Fairwayen er grønn og fin. Imponert så tidlig på året. Det var front 9, første 9. Spillet som sagt. Men guttene er veldig glad for å være ute og spille golf. Forholdene upåklagelig. Så langt, synes vi. Så anbefaler alle, prøv å komme seg på Stiklestad, spille golf. Det ser det ganske fullpakket kalenderen oppe her.
Men vær tidlig ut med Booker Tea Time, for det her anbefaler vi. Var runden over. Spillet var så som så. Noen spilte bedre enn andre selvfølgelig. Litt rustent etter vinteren, selv med mange timer inn. Banen var fantastisk, synes vi. Gode greener, fairwayen så veldig bra. Tørt og fint var det allerede. Så anbefaler alle turen opp til Stiklestad. Været håper vi blir bedre og bedre. Temperaturen håper vi stiger mer og mer nå. Når maien begynner å gå, så ser vi frem til en lang og god sesong med golf. Jeg heter Erik. Vi Trønder Golf.